brain of me working real hard. I stedet for å ringe Mark, så ringer jeg meg. Det er sant. Fy faen. Så er det så bra. Ja, judo. Perfect for 20, please it, bro. Yeah. Hvor er jeg la Playstation-kontrollen på kjøkkenet? Lazy brain of mine. Så bra kjøkkenet ikke så langt unna, da. Det er ikke gaming-rødder ditt bestående av stue slash kjøkken slash jo, alt. Gaming-rommet mitt er åpen stue-kjøkken-løsning. Ta korna vi kan gjøre med vannet. My wife. My wife. My wife. Konami. Konami. Suru bara kare ore de kore. Suru te kuna. Konami. Måten du står på er da skikkelig Hong Kong. Ah, Konami. Hong Kong dialekt spesifikt. Eller, Japan. Eller en generisk kisen. Skal gå og besøke Konami. Konami, sørøbære, døkterøbære. Skal gå og besøke Konami. Gå og bussen her, bro. Spille litt Rocket League. Skal jeg, fuck you. Skal jeg kjøs da? I dare you, I fucking dare you. Joakim, det er to ganger. Joakim gjør det en gang han ble bandet i 72 timer. Så gjør det da, Mark. 72 timer? Ja, nei, det betyr ikke at han skal spille med oss da. Joakim har ikke lyst til å spille med oss, så det er helt greit. Hva er det? Det er fordi han er så sint. Sint. Oi! I hurt myself. Ok. Jeg sa sorry da. Det er syk etter mye stil. Jeg var på meg. Og du bare er oppe på deg, så da får jeg han. Ja. I have the high ground, Anakin. Altså, jeg er sikker på at jeg var der først, liksom. Jeg skjønner egentlig ikke hvordan du ikke vikk han. Fordi du var høyere oppe. I have the high ground, Anakin. Anakin, ja. Ja? Hvis man? Ja? Skywalker. Hota Honda, Anakin Skywalker. Ok. Anakin Skywalker. Skywalker. Sing King. Lightsaber. With the lightsaber, Skywalker, with the lightsaber. Galaxy, running around with a crucible. Åh, jeg er fucked oppe! Åh, jeg gikk til en passing play her tilbake, jeg har ikke tatt. Åh, jeg må få på den. Åh, få på meg! Åh, så får vi angrepe! Åh, så får vi angrepe! Åh, ja! Men på den! Åh, han tar den da. Åh, Mark er ute, challenge. Åh, den er ute. Åh, han ditt er da. Bussen! Riden! Ah! Nei, bra, Squid Game. Åh, han tok den
forhold til den annonsen, og nu er jo fra Ching Chong. Det er fra Chine Ching. Chinatown. Welcome to my life. Don't touch me, eh? Don't touch me, eh? Don't touch me. Hey, compadre. Don't touch me, eh, oh, pendejo. Holmes. I'll kill you. I'll kill you, man. Kill you, man! Okay, vi må skåre ett jævla mål. Åh! Mål! Jeg vet ikke... Sabertooth?